En forutsetning for T-banen er drabantbyene, med deres store konsentrasjon av mennesker. Sikkerheten er sentral i T-baneanlegget. Overstiger et tog den tillatte hastigheten, får vognføreren automatisk signal om å bremse ned. Alle signalene ligger i skinnene og fanges opp av en antenne som ligger foran det første hjulsettet. Følger ikke togføreren opp signalet om å senke farten, bremser toget selv opp eller går i nødbrems. Fra trafikksentralen får togene innkodet en adresse som sendes foran dem, og automatisk legger sporvekslene seg slik at toget kjører rett vei.